Ja, sånn nesten i hvert fall. Er det helt rent og klart og fint der her nå? Det er jo masse musikere som kommer til festivalen her, så... Ja, vi satser på god intonasjon. Ja, hva så er det å spille på sånn nå da, på prøvestadiet? Det mangler vel litt finjustering enda, det er ikke fritt for det, men det blir bra. Ja. Ja. Ja, hvordan har det vært å jobbe med det? Intens til tider, litt frustrerende, men det kjennes bra i dag når det begynner å virke. Ja. Ja, hva er det som er mest utfordrende med en sånn type trapp? Det er jo klart det tekniske som er utfordringen her. Det å få alle sensorene til å virke som de skal. Og det er lange kabler, og da kan det fort bli tull med sensorene, men det ser ut som vi har berget ganske bra. Hvem er på en måte drømmepersonen å få på en trapp her til å spille nå? Ja, det må jo være Leif Ove Hansen neste. Hvis han kan komme og spille litt, så blir vi veldig glad.